Sør-Korea på samme tur. Stort mer dagsaktuelt er det ikke mulig å gjøre det. Vi må selvfølgelig ut og inn gjennom Kina. Det er ingen forbindelse mellom Nord- og Sør-Korea. Så vi begynner i Beijing og flyr over til Pyongyang og bruker en ukes tid i Pyongyang. Det skjer i september, for da er det nordkoreanernes nasjonaldag, 9. september, og da er det dans i gatene og festforestillinger og piknikk og mye moro. Og så må vi legge programmet sånn som vårt nordkoreanske vertskap vil at vi skal ha det. Vi skal selvfølgelig ned til grensen, den demilitariserte zone ved Panmunjom, for å se selve grensestedet. Stedet hvor forhandlingene til tider mellom nord og sør finner sted. Og vi ser utsikten inn i Sør-Korea. På samme måte som når vi kommer til Sør-Korea, ser vi over grensen og inn i Nord-Korea. Etter en god uke i Nord-Korea med korte reiser rundt i landskapet og besøk på kollektivbruk og store demninger og templer og historiske monumenter har de også noe av, så flyr vi tilbake til Kina, besøker stedet der den kinesiske mur ender i havet, og så flyr vi over til Seoul og opplever det dynamiske, ekspanderende, ekspansive Sør-Korea. Vi besøker verftet i Hyundai, som produserer noen av verdens største skip. Og vi kommer inn og får se produksjonen og får en introduksjon til virksomheten. Vi ser en historisk park med kongegraver og fine buddhistiske klostre. Og vi får smake på det koreanske kjøkken i et land hvor man har råd til å spise godt. Så det er en utrolig lærerik tur, men det er også en hyggelig tur. Koreanerne er gode mennesker å være på besøk hos. Turen finner sted, som sagt, i september. All grunn til å huke den av i almanakken. Dere skal være velkommen.